Mye av tiden på konferanser kommer på å høre på hvordan vi kan utvikle på riktig måte med de nyeste rammeverkene. Det hjelper lite hvis vi utvikler helt feil system. På JavaZone i år skal jeg snakke om hvordan vi kan sikre at vi utvikler riktig system. Temaene spenner fra mobbprogrammering til personas. Håper vi ses!